Nei, du, vi har ikke... Er det han som skal ligge alene der? Men han er imot sol. Har du han klokka 11? Ja, ser han. Hvis han går på vår venstre side, mot det nord, på nordsida vår. Om vi får vite hvem av de det er. Det er kaptein Hagen, ja. Erlend Hagen. Han er kaptein. Forsvarets flyskole. Ja, kaptein Hagen. Der kan du. Det er jo nesten sånn du får lyst til å klappe av, vet du. Det var kaptein Hagen fra Luftforsvarets flyskole. Kan du ligge med nesa nå rett sør, så kan du, Erika, gå inn klokka 12 på den nese som stikker ut der borte. Det er det jeg har snakket om så mye, så kanskje vi kan bare vise et sekund før vi finner breitinden. Senja, yttersida. Rett fram, litt mer til venstre. Ikke lengst bort, men litt inn der det ligger mange små øyer. Og her ser vi da hammen som jeg snakker om. Du kan gå inn og se ned bilder, eller de kan legge det ut på Fly med oss. Hashtag Fly med oss på Instagram. Der ute er det et nydelig fiskevær. Der har de også kvalsafari med fyrsten av Monaco sin gamle yacht. Hei, hei, hei. Da skal vi finne breitinden og etter hvert sette kursen mot Kårvikhamn.
Det var karene sine som kunne fly. Det ser sånn ut på mine koordinater. Der er det ingen. Ja, det er vel der det er, tenker jeg, for det er Senjas høyeste fjell. Ja, men den er riktig, du flyr riktig nå, og det er jo altså et spektakulært fjell. Som er 1010 meter. Ja, det var litt akkurat som skjedde når vi kom til Senja. Det gikk i full fart her med både Forsvarets friskole og vi var innom Senja til Rolle. Jeg kan jo si at det er en turistattraksjon og en familiepark, og det ble registrert i Guinness rekordbok i 1997, og høyden er 17,96 meter i sittende stilling, og det veier 125.000 kilo. Og inne i trollet sin mage er det en spennende eventyrverden. Og så var det altså utsyn ned mot havn og mot torsken. Og så er det, det skjer mye langs ruta, og jeg må jo bare beklage hvis vi har ikke fått med oss alt. Jeg vet at det har vært en gjeng fra Bjørkli barnehage og Skøelv skole i aktivitetsparken. Jeg håper det har kommet med på kamera. Hvis ikke så må det legge ut bilder. Vi prøver å få med oss alt som skjer langs ruta, men gjengen fra Skøelv håper jeg de kan ta noen bilder og legge ut hvis ikke jeg fikk filme akkurat rett over deg. Senja er bare helt vanvittig. De som bor her mener det er bedre enn Lofoten. Er det nok det som er selve toppen, ja? Det står og vinker en gjeng som har gått helt opp her på det utrolig spektakulære bratte fjellet. Breitinden, 1010 meter over havet. Det er det høyeste fjellet på Senja. Det har jammen fyrt opp utegrillen også. Det er ikke verst. Litt av en tur bakan for deg kan du nå se inn til Tromsø. Vi ser Kvaløya lenger ute, Sommerøya. De har kledd seg ut som, er det isbjørnet? Det var i hvert fall en gjeng under leding av Martin Berg som har fyrt opp på toppen av Breitinden. Ikke spør meg hvordan de kom seg opp, men det gjorde de. Og det er ikke en dårlig dag å ta seg en tur på Breitinden. Kanskje de har kledd seg ut som Senja-troll, men det koser seg i alle fall her oppe. Jeg klarer ikke å se hvor de har kommet seg opp. Men de må legge ut bildet på Instagram, folkens, for at det der turen opp der, den er spennende.
I går hadde vi jo Jon Iversen på middagstiden, og det er folk som tar turer opp her, og vi vil jo gjerne vite hvem de andre er også, da kan vi legge det ut på nettsiden vår. Ja da. Da ser vi jo hele Senja nesten, hvis vi snur oss rundt. Her er det de to isbjørnene og en blå person. En av disse er Martin Berg. Hvem de andre er, det vil du finne ut hvis du følger med på nettsiden eller på Instagram, vil jeg tippe. Jeg klarer ikke å se hva som står der, men... Ja, ok. Hva er to? Men de kan legge det på Instagram. Men kan du gå opp rundt med en vaidog nå, sånn at du får hele... Kan du gå med en stor vaidog og ta med en 360, sånn at du får alle, hele Troms omtrent oppe herfra. Og så bare gå med et stort bilde rundt hele, sånn at vi får se... Alle fjordarmene, og folk kan legge inn informasjon. Det ligger jo noen garer, det ligger bygder, det ligger veldig mye å se her før vi setter kursen mot Kårvik, tror jeg det var vi skulle til Kårvik. Da kan vi sette kursen mot Kårvik. Det er den veien. Ja, vi skal gjerne vist veldig mye mer av Senja. Det er så utrolig mye fint å se her. Det får vi dessverre ikke denne gangen, ikke alt, men vi kan sette en del. Og så er det jo bare å reise ut og utforske selv.
Ja, vi er på vei mot Lyngen. Vi kommer til Lyngen. Nå kan du filme oppover til venstre her, så ser vi oppover mot Kvaløya og Sommerøya, og det er et fantastisk skue i Troms i dag. Troms har pyntet seg. Ser vi langt oppover kysten mot Nord-Troms, utover mot Sommerøya, og vi ser Kvaløya. Her ligger en skule. En plass, jeg tror den er enda litt videre. Dette er en campingplass. Men veldig flott å se opp mot Sommerøya, altså.